Aktivister fra Greenpeace okkuperte Statoils oljerigg i Barentshavet i 2 døgn før de ble fjernet av norsk politi torsdag morgen. Før de ble pågrepet, tok de opp denne videoen. Here you can see the sleeping bags we have been using, the mattresses and the beautiful view. We have been now occupying Statoil's oil rig for almost 48 hours. During that time, Statoil hasn't been able to move the rig to the drilling site, and that's why they haven't been able to start drilling oil. Now it looks like the police is preparing to remove us. The special forces are here, and it's just a matter about time when they will take us down. Aktivistene protesterer mot en planlagt prøveboring ikke langt fra naturreservatet på Bjørnøya. Around 175 kilometers from here, we find the Arctic Nature Reserve, Bear Island. According to Statoil's own oil spill scenario, a leak from the rig could engulf the island in oil in less than a week. Statoil skriver i en pressemelding at det er stor risiko knyttet til aksjoner mot en rig i åpent farvann, og mener Greenpeace opptrer uansvarlig og ulovlig. Statoil har fått tillatelse til å starte boringen, men ikke til å bore ned i oljeførende lag, før Klima- og Miljødepartementet har behandlet klagen til Greenpeace.